Da skal vi ha en liten paneldebatt. Siden noen av oss har snakket allerede litt, så har jeg veldig lyst til å starte med å få kommentarer fra de andre paneldeltagerne, og da gjentar jeg, som jeg sa i stad, Kristin Bech, professor fra ILOS her på Universitetet i Oslo. Sheila Namadian, lærer ved Strømmen videregående skole, ren yrkesfaglig skole. Thea Holm, lærerstudent og lektorstudent her på Universitetet i Oslo. Så er det jo da Mariann og Mona. Kristin, du er jo da professor i engelsk språk og er litt over gjennomsnittet opptatt av språk. Hvordan leser du den nye læreplanen? Hva tenker du er spennende og nytt? Ja, jeg kan bare si først at i tillegg til å være professor i engelsk språk, så er jeg også leder for Nasjonalt fagråd for engelsk. Så vi har vært fagorgan for engelsk, heter det nå, så vi har vært involvert i å gi tilbakemeldinger i denne prosessen med de nye læreplanene. Det er det for det meste nestlederen Knut Øystein Høvik ved Høgskolen Innlandet som har gjort den største jobben med, men jeg har også vært involvert og gitt tilbakemeldinger, så vi har vært veldig opptatt av de nye læreplanene. I tillegg så hender det at jeg er ute i videregående skole og underviser litt. Jeg har undervist på et utdanningskurs for grunnskolelærere og bidratt litt i den nyeste læreboka til Gyldendal. Så jeg er ikke en sånn helt random professor, som ungdommen ville ha sagt. Jeg har faktisk litt interesse av dette, også i tillegg til det språkvitenskapelige. Men det som jeg ser da i læreplanen, det er jo for det første at den er på en måte generelt sett ryddigere. Jeg synes den er lettere å lese. Alle kompetansemålene er samlet i stedet for å være under muntlige ferdigheter og skriftlige ferdigheter og så videre, sånn som det har vært tidligere. Så jeg synes at den er veldig ryddig. Og som språkviter så synes jeg det er veldig gledelig at den faktisk i mye større grad setter fokus på konkrete ferdigheter i språksystemet. Grammatikk, rett og slett, er kommet inn i læreplanen. Og det står helt eksplisitt, helt i begynnelsen under språklæring, at elevene skal ha kunnskap om engelsk som system, og at de skal forstå hvordan engelsk er bygd opp. Sånn at nå blir det faktisk høyere krav til den type undervisning, også blant lærerne, og allerede etter fjerde trinn så skal elevene kunne ordklasser. Halleluja, sier jeg bare, fordi det er grunnlaget for all språklæring. Du må først vite hva et substantiv er, og et verb og et adjektiv, før du kan fortsette å lære noe om språk. Og grunnen til at det står også etter fjerde trinn er jo at etter fjerde trinn skal de også kunne bruke ordbøker. Og du kan ikke bruke ordbok hvis du ikke kan noe om ordklasser. Så der begynner grunnlaget for hele språklæringen. Jeg synes det er utrolig gledelig at det er kommet så klart inn i den nye læreplanen. Fordi det vi ser som vi som tar imot ferske studenter som kommer til oss, og vi sender jo også ut da for å bli lærere senere, men vi ser mange ferske studenter som kommer inn, de må ta grammatikk som et obligatorisk emne i engelskfaget. Og da kommer det mange studenter, eller elever da, som da er blitt studenter, som ikke har noe bakgrunn i dette fra skolen, eller veldig lite. Og så er de veldig sånn, de synes det er veldig skummelt med grammatikk, skummelt. Og så kommer de til oss, og så oppdager de at de elsker det. Vi har alltid mange studenter som kommer til oss og sier, «Å, det er så artig å jobbe med språket som et system». Fordi at kanskje mange ikke har vært så veldig glad i litterær analyse, men nå får de endelig bruke kunnskapen til å skjønne hvordan språket er oppbygd og ha det som et system. Så jeg tror det ligger mye folkehelse og livsmestring i å kunne analysere i setning, for å si det sånn. Det er mange som kan få en sånn mestringfølelse av det hvis det legges litt mer vekt på. Du trenger ikke bare å analysere litterære tekster, du kan også få jobbe med språket som et system. Mange vil like det, det er jeg helt sikker på, fordi vi ser det hos våre studenter. Så en annen ting som jeg også la merke til i læreplanen er at det der med geografiske og sosiale varianter som stod tidligere er ute nå. Det står ikke lenger i læreplanen. Nå er det, som Mona sa, mye større fokus på engelsk i verden. Så fokuset på Storbritannia og USA er borte, faktisk, fra læreplanen. Varianter av engelsk er også med. Varianter av engelsk, men ikke nødvendigvis Storbritannia og USA. Det kan være mange, mange forskjellige varianter.
Engelsk som verdensspråk fremdeles med, men legg merke til at der det tidligere stod at man skulle drøfte fremveksten av engelsk som verdensspråk, så står det nå at man skal beskrive sentrale trekk ved fremveksten. Det er en veldig lur endring å ta bort ordet drøfte og heller ta inn beskrive, fordi det er veldig mye artig man kan gjøre med engelsk som verdensspråk hvis man får lov til å beskrive det i stedet for å sitte og lure på hva betyr egentlig det der med drøfte, som jeg vet mange lærere liksom lurer på. Hva skal vi legge i det? Hva betyr det? Men nå kan man få beskrive det. Da kan man ta inn så mange interessante ting som historie, politikk, kultur, språksystemene i seg selv, og så videre. Så, ja, og legg også merke til da at etter syvende trinn så står det at de skal identifisere setningsledd allerede. Subjekt, verb, objekt, adverbial, og så videre. Hurra! Tiende klasse etter tiende trinn, også setningsstruktur skal de kunne, og ja, selvfølgelig så går jo dette videre inn i videregående skole. Men jeg håper jo at mange av dere lærere som synes det artig å jobbe med språk også vil ruste opp denne undervisningen om engelsk som språksystem. Og vi skal gjerne hjelpe dere. Ja. Takk, Kristin. Sheila, du er engelsklærer på Strømmen videregående skole. Altså en yrkesfaglig skole. Og nå kommer det jo både en strukturendring hvor alle timene, alle engelsktimene på VG, skal legges på VG1, også på yrkesfag. Og så er det jo dette nye. Hvordan ser du på det som engelsklærer? Jeg synes det er bra at vi får flere timer med engelsk i uka. Så det at engelsk er på VG1, synes, og kun på VG1, synes jeg bare er bra. Og jeg synes som du sa, at den er mer ryddig for oss lærere, så når vi går inn og skal lese, så skjønner vi endelig hva som står og hvor vi skal finne frem til. Og vi trenger ikke å bruke så lang tid på å finne frem. Men det kuleste og det beste med læreplanen, synes jeg, er det med relevansbiten for oss som jobber på yrkesfag, at det ikke bare er yrkesretting, men det er å bruke hvordan elevene bruker engelsk utenfor skolen, inn i klasserommet, og hva de bruker engelsk til, at vi kan bruke det i undervisningen. Det synes jeg er det fineste. Mm. Dette gjør du? Ja, ja, ja. Hele tiden. Jeg gjør det. Skal du dele? Jeg har brukt det, eller jeg har gjort det nå i to år, et og et halvt år. Gaming. Jeg lar ikke elevene sitte og spille i timen, men når jeg har en klasse fullt av gamere, så må jeg bruke det i undervisningen. Fordi de vil det og da kan de sitte og analysere spillingen si og ved å gjøre det så kan de bruker språk, de skriver om det og de kommuniserer skriftlig, muntlig og de liker engelskundervisningen mye mer enn hvis jeg velger hva de skal lese om, skrive om. Men ikke bare gaming. Jeg har for eksempel elever som er veldig interessert i anime, og har lært seg japansk på grunn av det. Og jeg kan ikke japansk, i det hele tatt. Men Shilan, kan vi ikke være så snill og være så snill japansk og japansk? Nei, men da kan du sammenligne engelsk og japansk. Og da får jeg 2000 ord om det. Og da sitter de og sammenligner engelsk grammatikk med japansk. Og for å gjøre det her, så må jeg vite hva elevene gjør på fritiden. Og kunne integrere det inn i engelskundervisningen, synes jeg er veldig, veldig bra og kult. Så betyr det at du synes du har fått større handlingsrom til å gjøre det i den nye? Absolutt. Absolutt. Ja. Så bra, takk. Mm-hmm. Ja. Ja. Du er altså lærerstudent. Yes. Du har nå i snart 5 år gått på lærerutdanning. Du er snart ferdig med lektorløpet etter gammel læreplan. Ja. Og når du da skal ut og begynne å jobbe, så er det ny læreplan. Hva tenker du om det nye engelskfaget i den rollen? Jo, før jeg sier det så vil jeg bare si at vi lektorstudentene på UiO, vi er også godt opplært i den nye, fagfornyelsen og kunnskapsluftet 2020. Og det jeg også vil si og legge til er at omtrent alle jeg kjenner som tar mastergrad og skriver mastergrad som meg nå, nå skal ikke jeg
utkonkurrere meg selv med tanke på å skaffe meg jobb i høst, men alle sammen inkluderer og integrerer den nye læreplanen i masteren sin. Vi er kjempeengasjert i den nye læreplanen, og vi går i dybden på det sammen, alle sammen. Alle jeg kjenner som skriver master, i hvert fall på engelsk didaktikk her på UiO, har integrert den nye læreplanen i masteren sin på en eller annen måte. Hva spurte du om? Jeg tenker at det er strålende start for spørsmålet om hvordan blir det da for deg å være ny lærer fra høsten av? Jo, for meg så har jeg nå gått i dybden på det, og jeg gleder meg til å starte med det. Og selv så kommer jeg til å slå et slag for livsmestring som det ene av kjerneelementene, eller også de tverrfaglige temaene i engelsk. Og det kobler jeg til. Vi snakket tidligere om elevene sin rolle i engelskfaget, og jeg selv kobler det til det at de er aktive og utforskende, og det at de er trygge engelskbrukere, og ikke minst det at vi bygger på interesser. Og med tanke på livsmestring, så står det også det i det læreplanen at man skal la elevene oppdage og leke og utforske engelskfaget. Og det synes jeg er en kjempebra måte å rett og slett kunne bygge på elevenes interesser, sånn som Sheila allerede gjør i sine timer. Ja. Og du har også vært opptatt av dette med hva de skal lese, at det finnes ulike måter å lese på. Ja. En som egentlig skulle vært her i dag, Rebecca Scher, som dessverre ikke kunne komme. Jeg har hatt et av hennes fag i høst, og det er et fag som handler om tegneserier. Og utrolig bra fag. Jeg fikk masse inspirasjon til å ta med meg de tegneseriebøkene, og jeg skal aktivt gå inn for å bruke de når jeg skal ut i jobb til høsten. Og det er tre bøker spesielt som jeg tenker på da. Det ene er, og jeg kan komme til det etterpå hvis dere lurer på de bøkene her, det første er The Diary of a Teenage Girl av Phoebe Gluckner. Som handler om, og det er ganske sånn et veldig ømfintlig tema, men det handler om en jente som, altså en tegneserie om en jente som blir utsatt for overgrep, men som ikke er klar over det selv. Den andre boka, den heter Joe, altså av en forfatter som heter Joe Sacco, den heter Footnotes in Gaza, og den har vi tolka utifra, altså hele boka, utrolig god bok, den har vi tolka utifra hvordan man gjennomgår, altså hvordan man opplever og hvordan man presiserer et traume og hvordan man er som altså, vittner ulike altså, traumer og hvordan man går gjennom hendelser da. Og der går det spesifikt inn på Palestina i Gazastripen. Utrolig interessant bok. Og den siste er Persepolis av Marianne Satrapi, hvis dere har hørt om den. Utrolig god bok, handler om på en måte identitetsbygging og det også går på en måte gjennom det går gjennom en krig, oppleve en krig og så komme til et vestlig land. Og hvordan det går utover en selv når man på en måte vokser opp og er ung og usikker. Og alle de tre bøkene har vi analysert ut ifra elementer som jeg synes bygger på livsmestring. Så det er kjempegode bøker å bruke i engelskfaget. Og det at det er tegneserier hjelper jo også absolutt. Utrolig gode tegneserier. Så jeg tror at det kan nå ut til et mye bredere publikum. Så bra, takk. Marianne, jeg har et spørsmål til deg som du sikkert vil utdype for alle elevene der ute. Det at vi nå har fått fagspesifikk vurdering, og det at du nevnte jo det at nå er det en karakter. Jeg har et spørsmål med meg fra elevrådsleder på Oslo Katedralskole, som var veldig opptatt av at jeg måtte spørre deg om, på hvilken måte vil den nye, altså den fagspesifikke vurderingen, gjøre skolehverdagen enklere for elevene? Med tanke altså på mange vet vi blir stresset av mye vurdering. Mange ser frem til at det har vært snakk om at vurderingsformene skal endres. Elevperspektiv i det? Vil du si noe om det? Ja, jeg er veldig glad for å få det spørsmålet. Her brukte vi elevorganisasjonen sine innspill nøye. Vi reiste også rundt og snakket med elever på skoler. Og fra min egen tid som lærer så vet jeg jo at
det er jo utrolig hektisk. Og det å springe rundt med, du har veldig få timer i uka, og så skaffe vurderingsgrunnlag både i muntlig og i skriftlig. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg satt i et bøttekott for å ha muntlig presentasjon, for å, ja. Så det er både pedagogisk og organisatorisk utfordrende. Sånn at de kan jobbe mer helhetlig med å vise kompetanse i engelsk. Det har vært viktig for oss, og også ta hensyn til elevorganisasjonens innspill om veldig mange og hyppige testsituasjoner. Altså også det som ligger i hovedføringene i meldingen fra prestasjoner til læring. Så du tenker at det er rom for nå at det kan bli bedre for elevene, mindre stress, og samtidig få vist mer kompetanse? Eller vis kompetanse på en annen måte, men for at det skal kunne skje, så det er en vei å gå, fordi at man tenker at, ja, men hva hvis de er bedre i muntlig enn i skriftlig? Det var så godt, det er så godt for noen elever, da kan de få 4 eller 5 i muntlig, og så, da gjør de ikke så mye da, kanskje, om de får 2 eller 3 i skriftlig. Men det er den adskilte søyletankegangen som vi ønsker å bryte litt opp i. Også fordi at elevene lever i en helt annen hverdag med de ulike flatene de er på. De bruker de ulike grunnleggende ferdighetene i kombinasjon i mye større grad enn de gjorde før. Så vi synes det er viktig da. Og også at det skal være likt mellom 10. trinn og VG1. Mm. For hvorfor skal de ha 2 karakterer på 10. trinn med 1,9 timer i uka, og på videregående, rent i 60 minutter senheter da, og på videregående har de 3,6 timer i uka, og ha 1 karakter. Så det er noe med, og så er det noe med, hva er kompetanse i engelsk da? Hva er det? Så det er mer i den helhetlige tankegangen. Så bra. Jeg tenker også at det gjør at vi kanskje kan få større fokus også på de reseptive ferdighetene, altså både på lesing og lytting, på språklæring, at det er mer enn nettopp som du sier som kommer inn. Et spørsmål til deg før jeg tenker at vi må åpne for spørsmål. Du var jo veldig tydelig på dette med at mangfold skal favne alle. At det både handler om de som har for eksempel en minoritetsspråklig bakgrunn, men også de som da går inn i skolen og lærer seg nye språk. Dette blir jo egentlig et mangfold i mangfoldet. Tenker du at blir det enkelt for lærerne å forholde seg til det? Ja og nei. Jeg tror en ting er at vi oppfordres, og det som jeg synes er veldig tydelig i hele læreplanverket, er at jeg opplever en klar sammenheng. Alt henger sammen på en veldig god måte, synes jeg. Og den sammenhengen, det er det ikke nødvendigvis lett å se for lærere, eller elever i den forstand, så det må bevisstgjøres rundt det. For den språkbevisstheten, den kan jo da bygge på alle de språkene du møter, og det vil berike deg til å gjøre gode valg når du uttrykker deg. Og i forbindelse med det som Kristin nevnte med grammatikk, jeg er også grammatikknerd, jeg må bare bekjenne det, men det er også det som det ligger an til nå er ikke bare å se systemet som system, men å knytte det til i hvilken grad, hvordan kan du det hjelpe deg å bruke språket? At det funksjonelle må komme veldig, veldig sterkt inn. Og det synes jeg er veldig viktig. Og jeg ser også det med det som Marianne nevnte med det, at ikke bare skrive, altså de grunnleggende språkferdighetene. Jeg ser jo også spor av, det er et ord som plutselig har dukket opp, synes jeg, det er videreformidlet. Og det var plutselig sånn, oi, det tror jeg kommer fra en europeisk sånn rammeverktankegang, at det er ikke lett å adskille disse ferdighetene. Det er snakk om å samhandle, det er snakk om å kunne videreformidle. Og sånne, det er ikke sikkert er opplagt for lærerne, at vi kanskje må hjelpe dem til å forstå hvordan det kan brukes. Og også det med et element med dette med engelsk som et verdensspråk. Jeg skjønner at drøfte, det har jo vært problematisk, det vet vi fra lærere, men det som ligger litt der, som er utover beskrivet, det blir jo også å ha en kritisk innstilling til den utviklingen med at engelsk kan overta veldig mange domener, også i en norsk sammenheng. Så jeg er veldig opptatt av å beholde mangfoldet språklig, og å vite hva vi gjør til enhver tid, og ha den bevisstheten. Og det gjelder også nynorsk, absolutt. Ikke bare bokmålet, men å tenke språklig mangfold,
også innenfor vårt, det språket som er hovedspråket i Norge da. Marianne? Jeg må bare vise noe. Dette er en verbliste. Den ble utviklet i skrivehjelpen til de ulike læreplangruppene når de lagde læreplaner. Og når dere går inn i den digitale læreplanvisningen, så kan du trykke på støtte på høyre side, og hvis du da holder pekeren over på et verb, da er alle verbene stipplet, og hvis du holder pekeren over, så kommer det en definisjon. Du kan også gå inn på udi.no og søke på verblista, eller verb, og så får du ut den. Og her er det Språkrådet, ulike UH-institusjoner og politikere og partene i strategien som har vært med på å lage den lista. I engelsk så har vi også laget en egen definisjon av å lytte, fordi vi har en tvillingplan, engelsk for elever med tegnspråk. Og så for eksempel, det er jo ikke alle verb som er definert, sånn som å klippe er jo noe annet i frisørfaget enn for eksempel i salmakerfaget, for eksempel. Ja. Og så skal jeg bare si en ting til, og det er at det med at grammatikken er inne på en annen måte, er et rop ifra bånd. Det er elever som har ringt inn, vi har hatt innspillskonferanser, så det er elever i ulike trinn som har vært alvorlig bekymret, og som har sendt oss forslag til kompetansemål, vært med på å knadd kompetansemål, og ville tatt det med inn. Det er nok de voksne, kanskje, som har vært veldig nervøse, for at for eksempel et ord som ordklasse skal inn i denne planen, men vi har valgt å lytte til elevene. Ja, det var det jeg skulle si. Så bra. Vi kunne nok ha klart oss egentlig uten dere i dag. Jeg tror vi kunne hatt en ganske lang debatt oss imellom også. Men det er utrolig fint å ha dere her og til å stille spørsmål, så det håper jeg dere vil gjøre. Jeg håper at dere kan, hvis det er kommentarer dere har, at vi kan ta det etterpå. Men at det er reelle spørsmål, og gjerne spørsmål dere vil rette til navngitte personer i panelet også. Og hvis ikke, så er det bare for dere å fange det og si fra hvem som har lyst til å svare. Så, hvem har lyst til å starte med stille spørsmål? Jeg kan gjerne starte, jeg synes jeg satt så nærme mikrofonen her. Marianne, det er veldig spennende. Jeg skulle ønske at du hadde hatt litt mer tid til å vise læreplanene, men det er fordi jeg må berømme dere for god digital visning av læreplanene. Og så vil jeg gjerne ta opp tråden med vurdering. Jeg var også på Utdanningsforbundet, hadde en kveldsmøte på mandag for skoleledere, fagfornyelse for skoleledere, og da stoppet jo helt opp ved vurdering og eksamen, og man kommer liksom ikke videre da. Det er nødt til å komme store endringer når det gjelder vurdering og eksamen, eller så vil lærerne tenke at, ok, spennende, men eksamen styrer min undervisning. Og det er jo ingen grunn til at den skal gjøre det, fordi det er jo så mye spennende man kan gjøre når det gjelder vurdering, ikke sant? Elevene skal vise sin kompetanse der og da, og ikke på spesielle tider for vurdering. Men gjerne si litt mer om hva dere tenker der. På vurdering og endring av det? Ja, nå er jo det er en litt sånn sårbar tid da, for at når det er en høring ute, så er det uheldig hvis direktoratet er veldig påståelig på ting. Så det er bedre om forståelse for det. Og så det som er ute, det som er kunnskapsgrunnlaget blant annet til det som ligger ute til høringen, er jo den eksterne eksamensgruppa, en ekstern eksamensgruppe som ble nedsatt av departementet. Alt ligger på udi.no, gå inn og se hvem som har suttet i gruppa. De leverer nå sluttrapporten del 3 rett rundt hjørnet. Og der har jo også parten i strategien, når vi sier parten i strategien, så er ikke det parten i arbeidslivet. Parten i strategien er lærerorganisasjonene, Sametinget, EU, alle partene som har vært med i utviklingen. Og der har vi jo diskutert, ikke sant, skal vi ha vekk med trekk? Skal det være, hvis du har en 5-timers skriftlig eksamen, engelsk da, si. Hva slags kompetanse er det som elevene viser da? Så det er noe med hva
Og det er det ene, og det andre er, hva må til for å få vitnemål? Hva er det som skal styre det? Så det er ulike mekanismer. Så det er mye som ligger i den høringen. Så jeg kan nesten ikke si noe annet, men det jeg kan snakke varmt om, er den nye gjennomføringsløsningen, fordi at vi får en ny digital plattform, uansett hva som blir vedtatt i en eksamensordning, så gir den digitale verden oss noen nye muligheter. Og vi kan la elevene få vise kompetansen kanskje på litt flere og varierte måter, enn for eksempel sitte ned i 5 timer og skrive. Og vi har hatt, hvert år så har jeg ulike questback til elever som har vært oppe til eksamen. Hver gang de er ferdige med eksamen, så kommer skrivet fra UDI, de må fylle inn. Og jeg spør hele tiden hvert år ulike spørsmål, men det som går igjen er at å ha eksamen i engelsk, det er mange som ønsker seg det i trekket, og det er veldig koselig. Veldig koselig å ha eksamen i engelsk. De har botid, og de, ja, det er veldig koselig. Og det er jo hyggelig. Men jeg tenker da, ja, så hvordan skal vi måle kompetanse, og hvilken kompetanse er det egentlig som blir vist? Så det er en del sånn prinsipielle spørsmål, og det, ja, så les høringen. Så fint. Jeg spottet et spørsmål til her. Det var, ja. Hei, Linnell. Navnet mitt er Linnell Sjevall. Jeg kommer fra Oslo Met. Og forskningen min har hatt med hvordan lærerne forstår engelskfaget, og hvordan forstår de det i grunnskolen. Og det jeg synes er interessant er det er 3 ord som har dukket opp i dag veldig ofte, og det er språk, kultur og identitet. Og når du spør lærerne hva er engelsk i klasserommet, så dukker det opp i hvert fall 5 forskjellige betydninger. Så hvis vi skal jobbe helhetlig for å kunne vurdere en helhetlig kompetanse, hvordan vil vi definere engelsk i skolen på en helhetlig måte som egentlig kan egentlig fange opp språk, kultur og identitet i en definisjon? Du kan ikke få ordet igjen. jeg spør først, er det noen av dere andre i panelet som har lyst til å ta den? Du får den helt åpenbart, Mariann. Jeg kan bare innlede da. Hele poenget med hvordan du skal lese en læreplan nå etter LK20 er å se sammenhengene. Og det du spør om, det finnes alltid i enhver læreplan i avsnitt 2. Det er verdigrunnlaget. Og hva er et verdigrunnlag? Et verdigrunnlag er definert i formålsparagrafen 1.1. Det er skrevet i overordnet del, som har definert det. Hvert fag har konkretisert hva er det i vårt fag. Så da kan man henlede oppmerksomheten på avsnitt 2. Da vil jeg bare komme med litt råd, fordi de lærerne som jeg har intervjuet, så er det veldig få som har egentlig lest formålet med faget. Men det er ikke bare på grunn av lærerne, fordi vurderingspraksisen har vært veldig rettet mot kompetansemål. Så det egentlig retter oppmerksomheten et annet sted. Så jeg tenker den diskursen vi bruker for å snakke om faget må egentlig ta inn disse forskjellige lagene. Hvordan henger de sammen, og det er en kompleks prosess som dere vet. Bare en kort kommentar til det, fordi at når det gjelder kompetansemål, så er det flokkdyr. Og de, særlig i LK20, så må de ses i sammenheng med hverandre, men også se hva forslaget er i vurderingsforskriften nå, ser de i lys av teksten om faget. Vil du si noe, Mona? Nei, jeg bare tenkte at verdigrunnlaget er også, det er ikke bare i overordnet del, det står jo gjentatt i faget, fagpresentasjonen, som er fint at det rett og slett får knytte det direkte til faget og bli minnet om det. Så det er jo meningen at alt skal henge sammen, kanskje det er meldt tydeligere nå enn det har vært før, for det er, jeg er helt enig med Linnell at det er ofte at lærere hiver seg rundt på kompetansemålene. Men altså, jeg tror det å ha en god visning, som du har snakket om, Mariann, og det her blir det jo så viktig å ha disse kompetanseutviklende prosessene på skoler, at lærere rett og slett kan få lov å snakke om det, definere, hjelpe hverandre til å forstå.
For det, da det større sjans til at mangfoldet på strategi, mangfold, det jo et digert begrep, men det handler jo også om gode strategier, mangfold av strategier, alt dette. Dere hører at det litt sånn halleluja-stemning, for jeg synes jo rett og slett at det et stort handlingsrom som ligger i denne nye læreplanen, som jeg har veldig lyst til å jobbe videre med sammen med lærere. Ja, det dreier seg selvfølgelig om vurdering. Jeg skal også berømme det arbeidet som har gjort med ny læreplan, forenklet på mange plan. Men så kommer vi til vurdering, hvor det blir det stadige fokus på underveisvurdering, måter å innhente vurdering på. Men har vi noen strategi for å få vekk dette, eller for å gjøre vurderingsordet mer ufarlig og mindre skremmende? For jeg synes ofte det blir det i mange personalrom. At det blir sånn her, nei, men vurdering. At samme hvor mye fokus vi har på å få ned vurderingstrykk og alt det der, så blir det den store stygge ulven. Så jeg vet ikke om litt til direktoratet for så vidt, kanskje mest. Men hva planen for å få ned, for å gjøre vurdering mindre skremmende? Det vi snakker om at kanskje vi skal snakke mer om læring. Og jeg tenker at hvis fokuset blir på å lære, så tenker jeg mye er gjort. Er det andre som har spørsmål til panelet? Ja. Anne heter jeg, jobber på Oslo Handelsgym til vanlig. Jeg ganske fersk som lærer, selv om jeg ikke ser så fersk ut i arbeidslivet. veldig, veldig sansen for disse nye endringene fra fokus på læring gjennom året. Det som jeg likevel har registrert at elevene skjerper seg veldig når det disse vurderingssituasjonene. Det da jeg får dem til å forberede seg, til å jobbe hjemme og til å virkelig fokusere og konsentrere seg i klasserommet. Så den der, jeg har selv veldig sansen for det der med vurdering for læring fortløpende, og at det en at du blir vurdert hele tiden. Men elevene har ikke noe forståelse for det. Min erfaring at de slapper mye mer av til vanlig, og så skjerper de seg når vurderingene kommer. Så spørsmålet hvordan får vi til denne endringen da, som dere som nå legges opp til i ny læreplan. Har du lyst til å si noe, bare for å spre litt? Det sikkert deg du har lyst til å gi det til, men aller først, Shilan, som lærer. Jeg regner med at dette noe du har tenkt mye på. Hvordan skal du få elevene nå med ny læreplan til å være mindre stresset, eller til å vise kompetansen sin også når ikke det vurderingssituasjoner? det noe du har lyst til å kommentere før vi gir ordet til Marianne, også som et svar på dette? Ja, det jeg gjør. For eksempel så jo YouTube en stor del av elevene mines liv, da. Og alle lager YouTube-videoer. Så jeg pleier å sende meg kanalen din, så vurderer jeg videoene. Jeg ser på hvordan de prater, hva de skriver under kommentarene, og så videre, og så videre. Og så gi en tilbakemelding. Vet du hva jeg så på videoen din? Du skikkelig god til å prate engelsk. Hvorfor gjør du ikke det i timen? For eksempel. På den måten. Vil det, bare for å kaste inn det, det jo da en uformell bruk av engelsk. Absolutt. Det. Ja. Det en uformell bruk av engelsk, og jeg kobler det til hvordan de, hvor mye engelsk de kan. Da. Det jo veldig fascinerende å se når de blir sure, at de blir sure på engelsk. Hvis du skjønner hva jeg mener. Når jeg slår meg, så blir jeg ikke sur på engelsk, men jeg blir det på mitt morsmål. Kristin får ordet før du får det, Marianne. Ja, bare en kommentar til dette med læring versus vurdering. Vi har jo akkurat det samme hos oss med studenter når de kommer, at de veldig opptatt av eksamen, mens vi opptatt av at de skal lære. Så vi sier det spesifikt til dem, og prøve å jobbe for at de skal på en måte innta sin rolle som studenter på en ordentlig måte, og skjønne hva slags rolle de har å fylle i det akademiske samfunnet. Og det dreier seg ikke om eksamen, men det dreier seg jo om å delta i det samfunnet som universitetet med kritisk tankegang, bidrag og så videre. Så vi prøver på en måte hele tiden å nedtone dette med eksamen, selv om de veldig opptatt av det.
og heller snakke om læring og deres egen rolle. Jeg vet ikke om det går an å overføre til yngre kull, fordi at de er ikke moden nok enda, men i hvert fall sånn tenker vi rundt det nå da. Det er jo et nydelig mål. Så da får du siste ordet, Maria, på dette. Jeg tenker at det er flere ting, og det er jo derfor jeg startet med å si at det, her ligger det også en praksisendring. For elevene så er det fra prestasjon til læring, og for skolene så er det en praksisendring. Så en ting er det kultur. Elevene ønsker jo ofte det de blir utsatt for. I høringen i vurderingsforskriften så er det jo flere forslag. For eksempel med flere og varierte vurderingssituasjoner. Det er det ene, og det andre er jo at det er det med den læringen, og hva skal de bruke det til? Så jeg hadde kanskje brukt høringen som er ute nå når det gjelder vurdering, og gått inn og se hva betyr dette egentlig i praksis for oss. For jeg tror mye ligger i vurderingsforskriften. Jeg regner med at tiden vår er over. Jeg håper at dette var en start eller en fortsettelse. Jeg regner med at mange har diskutert det nye engelskfaget andre steder enn her. Det er helt åpenbart såpass interesse for temaet at jeg tenker alle kan fortsette den debatten der dere er. Tusen, tusen takk for at dere var interessert i det nye engelskfaget. Jeg er veldig spent på hvordan dette blir fremover, og er altså foreløpig optimistisk. Jeg har ikke hørt på maken til positivitet til en ny læreplan, så vi får se hvordan den debatten utspiller seg videre. Tusen.